Leksjon 1. Forberedelse til timen. Jeg skal sørge for å kle meg passende til timen. Dette er en guide. HVA skal du ha på deg. Jeg tenker på å bruke komfortable klær. Comfort er viktig, spesielt hvis du skal bevege oss rundt. Nettopp. Hvor lenge varer vanligvis hver time? Jeg tror hever OKT være omtrent en time. Det høres håndterbart ut. Jeg håper det er engasjerende. Dette er jeg sikker på at det blir. Instruktøren har god anmodelser. Har du sjekket hvilke materialer vi må ta med? J. Gilbert ta med noteboker og penner. Bra tenkt. Jeg elsker å ta notater i timene. Jeg også. Det bidrar til å forstyrke det du lærer. Jeg lurer på om det blir noen gruppeaktiviteter. Jeg håper det. Det kan bli mye moro. Ja. Det er en flott måte å møte nye mennesker på. Network speaking kan få til ny vennskap. Jeg gleder meg til denne klassen. Jeg også. La oss få mest mulig ut av denne muligheten. Sammen kan vi lære å vokse av denne erfaringen. Leksjon 2. Overvinn utfordringer. Jeg føler at det ikke er noe jeg kan gjøre for å hjelpe meg selv ut av denne knipen. Jeg forstår den følelsen. Det kan være deprimerende til tider. På slutten av 1990 møtte jeg mange hindringer. HVAs jet loppet av den tiden. Jeg slet med å finne fotfeste i karrieren min. Det kan være utrolig frustrerende. Har du søkt hjelp? Jeg gjorde det, men det føltes som om ingen forsto situasjonen min. Noen ganger tar det tid å finne riktig sted. Ja, og jeg følte meg overveldet av alt. Det er helt normalt å få det slik. Hvordan taklet du det da du møtte tøffe tider? Jeg fokuserer på SMAs det i stedet for det store bildet. Det er klokt. Små skritt kan føre til betydelig fremgang. J. Afir SMA kan og morlandin. Jeg har aldri tenkt på det på den måten. Det gir mening. Hast du ikke alene om det? Takk for oppmuntringen din. Det betyr virkelig mye. Sammen kan liu deli erfaringen være ogilær av hverandre. Det setter jeg pris på. La oss støtte hverandre fremover. Leksjon 3. Utforsking av historisk landemerker. Har du noen gang gått over Karlsbroen? Det har ikke jeg, men det høres fascinerende ut. Det er det virkelig. Utsikten over byen er fantastisk. Jeg kan tenke meg det. HVA annet kan liu fra broen. Du kan se vakre statuer og elven nedenfor. Det høres fortellende ut. Jeg elsker historisk landemerker.
Det er mange historier bak hver statue på broen. Jack's culture hold the historian. Jeg kan dele noen interessante fakta mens vi går. Via essays new a Jordet. Jack liker eller om history mens liv atforsker. Visste du at broen stammer fra 1300-tallet? Vorkalag. Det utrolig. Den må ha vært vind til essay MYE history. Ja. Det har vært en viktig forbindelse over elven. Jack setter pre-postide som har essay stor betydning. Jeg også. Det gir reisende våre dybde. Jack kommer definitivt til a Tamas builder for a hask denne opplevelsen. Det er en flott idé. Landskapet vil være perfekt for bilder. La OSSGA over broen OG night out. Ja. Jeg gleder meg til å dele dette øyeblikket med deg. Lektion 4. Evaluering AV first leg. Jeg mener vi også bør inkludere flere detaljer i planen vår. Jack enig. Specificationer kan og klarheten for interessenten. Nettopp. Det vil vise at vi har tenkt gjennom alt. Alt outscience Jack that et solid first leg. Ja. Kjerneideene er sterke og godt undersøkte. HVA science do on buds Jetland. Jeg tror det er realistisk, men vi bør kanskje rettferdiggjøre noen kostnader. That et got point. Taglige begrunnelser kan big to it. Bør vi også inkludere potensielle risikoer og tiltak for å redusere risikoen? Absolute. Det viser var fremsyn og bærskap. Jeg liker den ideen. Det vil få oss til å se mer profesjonelle ut. IT viser det et liv produktiv var tilnærming. Hva med tidslinjen? Er det gjennomførbart? Jack trer det, men Liuborgi litt tid til a buffer. Det ville være lurt. Uventede forsinkelser kan oppstå. Jack glad Liu på sam Baujland om det. Samarbeid gjør denne prosessen smidigere og mer effektiv. Jack glider med til a presenter det forslaget for teamet. Jeg også. Sammen kan vi gjøre et godt inntrykk. Lektion 5. Shop technology. Jeg er imponert over tilgjengeligheten av tilbehør i denne butikken. Ja, det har et bredt utvalg av tilbehør til alle en heater. Jeg la merke til at de tilbyr deksler, ladere og skjermbeskyttere. Nettopp. Det flott se alt under ETT tag. Har du vurdert hvilket tilbehør du trenger? Jack vadder jobb NYTT dekso til telefonen min. Det er et smart valg. Et godt deksel kan beskytte enheten din. HVA med dek. Later do etter no specified. Jeg trenger en trådløs lader. Det er så praktisk. Det er fantastisk. Ikke mer flokket ledninger hands med.
Jeg elsker ideen om å ha alt organisert og ryddig. Og la du merke til kundestaten deres. Ja. Personalet virker veldig kunnskapsrikt og vennlig. Det gjør en stor forskjell når man skal jobb. Jeg er enig. Å ha støtte kan være til hjelp med eventuelle spørsmål senere. I tillegg kan det være OSS det best produkting for hver behov. Bør vi be dem om anbefalinger? Absolutt. Det alltid bra å ha ekspertvurderinger. Jeg er spent på å se hva de foreslår for oss. Lektion 6, Riesling. Du kommer til å elske det. Å reise kan være et så spennende eventyr. Jeg enig. Men har du noen bekymringer om Riesling? Jeg har et par tanker. Sikkerhet er alltid en prioritet. Det en berettiget bekymring. Hvilke sikkerhetstiltak tenker du på? Jeg planlegger å bo i godt anmeldte overnattingssteder og oppbevare eiendelene mine trygt. Det smart. Det hjelper også å undersøke reismålet på forhånd. Ja. Å kjenne til lokale skikker kan forbedre opplevelsen. Har du tenkt på hvordan du kan møte folk mens du reiser? Det har jeg. Jeg kan bli med på gruppeturer eller lokale arrangementer. Det en flott vei. Det kan gjøre det mindre ensomt å reise alene. Nettopp. Å møte nye mennesker kan føre til fantastiske vennskap. Det spesifikt steder du ønsker å besøke? Jeg gleder meg til å utforske historiske steder og lokale retter. Det høres fantastisk ut. Mat en viktig del av kulturen. Jeg er enig. Jeg vil prøve alt fra gatemat til gourmetmat. Vær husk å være oppmerksom på omgivelsene dine. Absolutt. Jeg vil alltid stole på magefølelsen min. Du kommer til å få det fantastisk, det jeg sikker på. Takk. Oppmuntringen din betyr mye. La oss planlegge flere eventyr sammen. Lektion 7, Norwegian i-bane. Takk for veibeskrivelsen. Så, hvor skal vi nå? Personen at jeg skal ga rett frem I 3 kvartaler. Det høres enkelt nok ut. Det klarer jeg. OGSA ma lius vinch til venstre ved trafikklyset. Skjønner. Jeg skal holde utkikk etter trafikklyset. Haverland ma liu ga etter houseving til venstre. De nevnte å gå rett I 2 kvartaler til. Perfekt. Det høres enkelt ut. Jeg lurer på om det er noen interessante butikker langs veien. Jeg håper det. Liu kan at forsk litt for middag. Ja. Litt shopping hadde vært gøy. Tror du Liu får tid? Jeg tror det. Så lenge vi ikke blir for distrahert. Det alltid en mulighet når jeg nærheten. Jeg skal holde deg fokusert.
Ingen impulskjøp, I hvert fall ikke for mange. Jet setter pre-pay investment at DIT. La OSS begin at GA. Greit. Rett frem I 3 kvartaler. Venter OSS. OG that your delete med også. Jeg gleder meg til å se hva vi oppdager underveis. Leksjon 8. Discussion om tillit. Jeg setter pris på at du deler tankene dine. Det betyr mye for meg. Dette jet glad for a hår. Appen kommunikasjon viktig. Hei, bekymrer du deg noen gang om tillitsproblemer I forhold? Ja, det gjør jet noen ganger. Tillit en stor ting. Jeg enig. Når den først ødelagt, kan den være vanskelig å reparere. Nettopp. Det krever tid og krefter bygge det opp igjen. Hva tror du forårsaker mest tillitsproblemer? Jeg tror at tidligere erfaringer ofte påvirker hva til å stå på. Det gir mening. Folk kan ta med seg bagasjen sin inn I nye forhold. That can escape barriers som hindrer kontakt. Hvordan tror du vi kan overvinne disse barrierene? Hver appen og ærlig kan bidra til å bygge tillit. Jeg helt enig. Åpenhet avgjørende. I tillegg det viktig å kommunisere forløser og bekymringer. Ja. På den måten kan misforståelser unngås. Tillit krever også sårbarhet, ikke sant? Absolutt. Det kan være skremmende å slippe noen inn. Men det kan få til dypere forbindelser hvis det gjøres riktig. Jeg tror det har vært risikoen når man finner den rette personen. Definitivt. Tillit grunnlaget for ethvert sterkt forhold. Sammen kan vi skape et tillitsfullt miljø. Leksjon 9. Kopjet. Se på dette. Den på salg for bare $50. Det en flott avtale. HVA det egentlig. Det en ryggsekk av høy kvalitet. Perfekt for reiser. Jeg har lett etter en New York en. Du bør absolutt vurdere det. Det ser veldig slitesterkt ut. Jeg setter pris på en ryggsekk av god kvalitet. Og designet også stilig. Jeg enig. Jeg kan bruke den begge til jobb og ris. Skal vi sjekke om de har noen andre farger? Jeg skal gjerne se flere alternativer. Hvis de har en blå, hadde det vært perfekt. Jeg synes blått vil passe det fint. Takk. Men hva med deg? Hvilken farge foretrekker du? Jeg heller mot en klassisk svart. Det et tidløst valg. Det passer til alt. I tillegg vil den ikke vaskes lett. Jeg synes virkelig du burde benytte deg av denne avtalen. Jeg skal.
Jack Scout Hadet. La OSS EKGA Glip AV Det. Utmerket valg. Det høres ut som en vinn-vinn-situasjon. Jack Glider Mac Tilla Brook Den Paul Vart Nest Eventer. Jeg også. Skål for gode tilbud og fantastiske reiser. Lex John 10, Planlegging AVN Samling. Jeg synes vi bør forberede noen aktiviteter til samlingen. That ET got point. Activitator can hold a la Angusjert. Vi kan også ha noen sunne snacks og forfriskninger til alle. Absolute. Sun alternative blur outed set pre-pop. Hvilke snacks tror du ville vært gode? HVA Mad Noan Ground Sex Dallerkener Mad Hummus. Det høres deilig ut. Alle elsker en god dipp. 6 kan Aksa inkluder Noan Frogspit. Flott idé. De er fargerike og enkle å spise. Bor 6 Verdir Noan Dricky Alternativer Aksa. Ja. Ferskpresset juice eller smaksatt vann ville vært forfriskende. Jack Anik. That viktig a hold set hydrate. Burde vi også tilby noen alkoholfrie drikker? Definitivt. Iki alla drikker alkohol, og that bra hal valgmuligheter. Jeg er spent på hvordan dette arrangementet tar seg ut. Jack også. Det kommer til å bli et morsomt og sant arrangement. La oss gjøre ferdig menyen og begynne å lage snacks. Jack Glider Mac til å se Alakos set Mad Matin. Sammen skal vi skape en hyggelig atmosfære. Lex Gen 11, Sun Snacks. NAM. Jeg elsker å småspise grønnsaker. Jack også. Det SAS Pro OG forfriskant. Og disse er bakt, ikke fritert, så de er sunnere. Nettopp. Jack foretrekker back snacks. Det smaker godt uten det ekstra origin. Hvilke dippe synes du vi bør lage? Jack Science Hummus passer perfekt til grønnsaken. Det er et fantastisk valg. Det tilfører smak og protein. I tillegg kan lage en yoghurtdip også. Ja. En yoghurtdipp kan være et godt, kreme alternativ. Jagger spent på se hvordan de skal blør. Jeg også. Sunne snacks kan være deilige og mettende. Sans du bør inkludere noen andre snacks. Kanskje noen fullkornkjeks for variasjon. Flott ad. Det vil at feel dipping fint. Jeg elsker hvordan vi lager et balansert utvalg av snacks. Det handler om en night god mat samtidig som man er sunn. Jeg gleder meg til filmkvelden vår med disse snacksene. Det kan ikke Jack heller. Sunkosthold kan være god og valgsmakant. La oss gjøre oss ferdige med å forberede alt og gjøre oss klare til showet. Lex Gen 12, treningsmål. Jeg gleder meg til treningsreisen vår.
Absolute. Jack er glad 6 kan gai den med det sammen. Det gjør prosessen så mye morsommere. Gai 6 kan motivere hverandre til å holde oss på rett spor. Har du satt deg noen spesifikke treningsmål? Jack vil forbedre at holden hiten min og log 5 kilometers. Det er et fantastisk mål. Jeg kan hjelpe deg med å trene mot det. Det setter Jack pris på. HVA med det. Jeg har som mål å bygge styrke og forbedre den generelle formen min. Flott. 6 kan innlemme styrketrening rutinen var. Ja. Jeg tror det vil være gunstig å kombinere kondisjonstrening og styrketrening. 6 kan også spore frem gangen var for å holde motivasjonen opp. Det er en god idé. Å se forbedringer kan gi oss et bedre humør. Jack kommer til å få tilbake over treningsøkten og måltiden hver. Perfekt. Det vil hjelpe oss å holde oss ansvarlige. Og 6 kan milepælen hver underveis. Det elsker jeg. Belønninger gjør reisen morsommere. Sammen vil 6 ikke bare gjøre fremskritt, men også bli senere. Nettopp. Her kommer treningseventyret vårt. Lektion 13, en ny hobby. Jeg har faktisk begynt å samle frimerker. Det høres ganske interessant ut. Hvordan begynte du? Jeg arvet noen fra bestefaren min, og jeg ble fascinert. Det er en flott måte nytt band til familiehistorien på. Ja. Hvert frimerke forteller en historie fra en annen tid og et annet sted. Jack kan tenke meg det. Har du et favorittstempel samlingen din? Det gjør jeg. Det er et vintasjestempel fra 1940-tallet. Det høres verdifullt ut. HVA gjør det spesielt. Den har et unikt design og en rik historie bak seg. Fascinerende. Hvordan finner du nye frimerker lett til samlingen din? Jeg går på frimerkemesser og besøker lokale butikker. Det høres ut som et eventer. Møter du andre samlere? Ja. Det er flott å dele historier og tips med andre entusiaster. Jack vedder på at det har interessant innsikter. Har du lært noe overraskende? Absolutt. Noen frimerker kan være verdt tusenvis av dollar. Det er utrolig. Jack ikke. Det er en blanding av historie og kunst, noe som gjør det hyggelig. Jacks skjønner hvorfor du elsker den. Kan du vise meg samlingen din en gang? Det skulle jeg gjerne gjort. Det hadde vært flott å dele det med deg. Lektion 14, som frokostvalg. Jeg blander mandelmelk og en skje med proteinpulver. Det høres deilig ut. Det vil Jack absolutt prøve. Det er en fin måte å starte dagen med energi på. Jack er enig. Protein holder det med og tilfreds. Hvilke frukter vil du ha i smoothien din? Jack synes bananer had vært perfekt.
Det tilfører søtning. Godt valg. Bananer gir også kalium. Borgektilsett litt spinat for ekstra næringsstoffer. Absolutt. Spinat er et fantastisk tillegg. Jeg elsker hvordan smoothies kan være så allsidige. Ja. Du kan blande og matche ingredienser basert på humøret ditt. Jeg kan også slenge inn noen bær for antioksidanter. Det vil forsterke smaken og fargen. Foretrekker du tykk eller tynn smoothie? Jeg liker min tykk nok til å spises med skje. Jeg liker begge, men jeg tror jeg går for en tynnere i dag. Det høres forfriskende ut. La oss sette i gang med å blende. Jeg gleder meg til å smake på kristianinvær. Her er en sunn og deilig frokost. Leksten 15, shopping med stil. Jeg fant en flott butikk rett rundt hjørnet. Perfekt. La oss dra dit og finne det perfekt antrekket til meg. Jeg er sikker på at du kommer til å se fantastisk ut uansett hva du velger. Takk. Jeg vil ha noe stylig, men likevel comfortabelt. Det er en god tilnærming. Komfort er nøkkelen til ethvert antrekk. Jeg er enig. Jeg vil ikke redd på klærne mine hele natten. Nettopp. Har du noen spesifikke farger i tankene? Jeg heller mot noe lyst, som rød eller gult. Disse fargene ville garantert fått deg til å skille deg ut. Jeg vil få meg selvsikker og livlig. Bør vi også se etter matchende tilbehør? Absolutt. Fin halskjede eller ordabber had vært perfekt. Jeg kan allerede se for meg det komplette utseendet. Du har godt og formått. Jeg setter pris på hjelpen din. Takk. Shopping er morsommere med godt selskap. Jeg er enig. Det gjør opplevelsen bedre. La oss ta en tur inn i denne butikken og se hva vi finner. Jeg gleder meg til å prøve noen antrekk. Sammen finner vi det perfekte utseendet for deg. Leksten 16, Amelia Earharts flott. Visste du at Earhart og Noonan tok av fra Ny-Guinea 2. juli? The flow mot Holland Island. Det var en så historisk flytur. De hadde som mål å skrive flyhistorie. Absolutt. Men det var også ganske risikabelt. Stillehavet er enormt, og navigasjon var utfordrende den gangen. Jeg begynner mot et dyrs til å prøve seg på en lang reise. Jeg også. De var sanne pionerer innen luftfart. HVA tror du gikk galt under flyturen deres. Det finnes mange teorier, men ingen vet sikkert. Det så mystisk. Forsvinningen deres har fascinert meg. Jeg lurer på hvordan de følte seg da de nærmet seg destinasjonen.
Jack kan tenke meg at det var spent, men også en stillage på samtid. Ja. De var så nær ved å nå målet sitt. Historien deres fortsetter å inspire mange hateful flagger I dag. Nettopp. Det minner oss på å jage drømmene våre til tross for risikoen. Jack setter pris på hvordan arven deres lever videre I loved fartshistorien. La oss dykke dypere inn i reisen deres og lære mer. Lex John 17, discussion AV global bekymringer. Jeg har tenkt på muligheten for atomvåpen. Det et alvorlig tema. HVA var det som fortet til denne tanken. Jeg leste en artikkel som diskuterte hvordan noen nasjoner nekter å forhandle. Ja, det har Jack også sett. Det mildt sett bekymringsfullt. Noen ledere ser ut til å tro at de kan unngå konflikt helt. Det en farlig tanke. Ignorerer problemet for det ikke til å forsvinne. Nettopp. Intelligente forsøk på å diskutere disse sakene er avgjørende. Open dialog kan bidra til å redusere spenning mellom nasjoner. Men når den ene siden nekter å engasjere seg, kompliserer det ting. Det skaper en cirkel AVFRYKTOG mistillit. Jeg lurer på hvordan vi kan oppmuntre til mer kommunikasjon. Kanskje internasjonale organisasjoner kan spille en stor rolle. Det er en god idé. De kan legge til rette for diskusjoner. Men det krever vilje fra alle involverte parter. Sant nok. Uten det vil fremgangen gå sakte. Det frustrerende å tenke på de potensielle konsekvensene. Ja. Vi må kjempe for fred og forståelse. Sammen kan jo og bevis sitte om disse kritiske problemstillingene. Jeg er enig. Enhver samtale kan bidra til en bedre fremtid. Lex John 18, filmproducer. Det er sant. Å se film kan være en så hyggelig opplevelse. Haverland TikTok-visningen vanligvis for deg. Det kommer an på filmen, men jeg setter vanligvis av 2 timer. Det høres rimelig ut. Jack prøver å gjøre det samme, spesielt for lengre filmer. Jeg synes planlegging hjelper meg å holde meg engasjert uten avbrudd. Det litt for deg sett historien på den måten. Prøver du å se flere filmer denne måneden? Det Jack. Jack vil at forsk gjenger og regissorer. Det er en flott idé. Variasjon gjør ting interessant. Hvilken genre liker du best? Jeg elsker dokumentarer. De er både informative og fengslende. Jack liker dem også. Det åpner ofte øynene mine for nye perspektiver. Har du en favorittdokumentar du vil anbefale? The teens and craftful undersøkelse AV race i Amerika. Den har jeg hørt om. Jeg skal definitivt legge den til på listen min. HVA med deg. Noen filmer du synes Jack bør se.
Jeg anbefaler Det sosiale dilemmaet. Den tankevekkende. Jack's cow shack that UT. Tag for slagget. La oss planlegge en filmkveld snart for å dele favorittene våre.